Hei alle sammen! I nydelig hestvær er jeg på vei til Kittelsmuseet og kjører nå Malmveien oppover og står nå og ser på et fjell som ligner på et troll. Kan dere se øynene og nesen? Det er kanskje Kittelsen som har lært oss å se trollene i skogen. For trollene hans ser jo ut som de vokser opp fra jorden. Her da, i form av et fjell. Dette trollet har kanskje vært ute i sollys, sånn som i denne nydelige høstdagen som i dag, og blitt til sten.